Så denne uka på The Rogues TV så har vi verdenuke. Verdenuke. Så jeg hadde egentlig ikke peiling på hva video jeg kunne lage. Men så fant jeg ut nå for 5 minutter siden at jeg kunne lage en video om steder jeg har lyst til å besøke i verden. Så hvis dere synes det høres interessant ut, så kan dere bare fortsette å se på videoen. Så den første plassen jeg har lyst til å besøke, det er California. Det kommer sikkert ikke som et sjokk. Men jeg har bare alltid hatt lyst til å dra til California, siden det er der de fleste youtuberne bor, og kjendisene. Og så synes jeg det virker som en utrolig fin plass. Og så har jeg veldig lyst til å flytte dit når jeg blir eldre. Kanskje etter videregående. Det har vært sykt kult. Den andre plassen jeg har lyst til å besøke, det er Mexico. Og grunnen til at jeg har lyst til å dra til Mexico, det er fordi jeg har sett så mange filmer og serier og alt mulig. Der de har filmet i Mexico. Så det hadde bare vært helt sykt å sette det i virkeligheten. Den tredje plassen jeg har lyst til å besøke, det er Japan. Av en eller annen grunn så har jeg alltid sagt til meg selv at jeg aldri skal dra til Kina eller Japan. Og jeg aner egentlig ikke hvorfor. Men nå har jeg bare innsett at både Japan og Kina virker som to utrolig spennende land. Og Japan, jeg vet ikke, Japan bare, det hadde bare vært sykt kult å dra dit, fordi det er en helt annen plass enn Norge, så. Den fjerde plassen jeg har lyst til å besøke, det er Australia. Og grunnen til det er fordi at jeg alltid synes at Australia virker som en sykt fin plass. Og jeg har utrolig lyst til å besøke Bondi Beach, siden jeg har satt på den serien så lenge jeg kan huske. Og så har jeg utrolig lyst til å lære meg å surfe. Det har vært sykt kult. Jeg merker jeg sier sykt kult veldig mye i denne videoen her, men det får bare være. Den siste plassen jeg har lyst til å besøke, det er Afrika. Jeg har egentlig vært der før, men da var jeg i Egypt. Så jeg har litt lyst til å se mer av den verdensdelen. Så dette her var 5 land jeg har lyst til å besøke. Jeg håper dere likte videoen. Gi den en thumbs up hvis dere likte den. Og så hadde det vært utrolig kult om dere kunne skrive i kommentarfeltet om dere har vært på noen av de plassene jeg har nevnt nå. Eller så kan dere også skrive en plass dere har lyst til å besøke. Så snakkes vi neste mandag. Bye bye!